Hva skjer da, Pipo? Velkommen tilbake til enda en vlogg. I dag, som dere så, eller som dere ikke har sett enda, så skal vi stå på ski. Det er nok. Men vi skal faktisk det. Og da tenkte jeg at det skulle være en morsom ting å vlogge. Så da skal dere få være med på det. Så håper dere liker den videoen. Gi den en thumbs up. Sexy boy! Det er meg, ja. Legg snab! Bakker! Det ser ut som om sola skinner på makkeren min. Og så har vi the one and only Kevster, Kevmeister. Hvem? Hva sa han? Er det en kjapp liten pause på oss, eller? Ja, nå er det tid for å bli sponset av Peppes. Peppes sponset oss. Trenger spons. Skal vi tro?
Så vi er på vei... Vi er på vei... Fuck! Kjøler den riktig vei? Hvorfor går det? Han bare anser. Så vi er på vei til noe god pizza. Hei, Kevin. Det lukter sushi, altså. Så dette var en fail. Da går vi ned her. Tydeligvis så gjør vi det. Visste at den gode peppersen var bare take away. Nei, take out og delivery. Så det var ikke så god peppers allikevel. Down.
Da var vi ferdige her. Jeg håper du likte videoen. Gi den en thumbs up. Selvfølgelig vil han være med. Da har vi dogger. Ok, jeg håper du likte highlightene, så... Dogger vi? Den dogger. Ses vi i neste video. Peace. Ciao. Adio. Ok, Janni Deler.